God dag. Her var det. God dag, da skal jeg få lov til å ønske velkommen til denne sesjonen som handler om to ting vi kanskje alle trenger mer av, både digitale læringsressurser og ikke minst tid. Så da skal jeg ønske velkommen til en sesjon som heter Digitale læringsressurser, mer effektiv tid for læreren i klasserommet. Gitte Skjønneberg fra OsloMet. Ja. Ja, temaet i dag digitale læringsressurser. Jeg skal fortelle hvordan jeg har startet opp, hvordan jeg har jobbet meg gjennom dette, og hvilken erfaringer jeg har gjort meg i løpet av dette året som har gått. Jeg heter da Gitte Skjønneberg, jobber på OsloMet ved Institutt for estetiske fag. Jeg har mange forskjellige klasser, men dette handler om tredjeårs faglærerstudenter i design og håndverk. De skal bli faglærere ute i skolen. Dette gjennomført på tre grupper av 15 studenter, og det gjort i deres fagperiode som handler om design og trykkteknikker. Fagperioden på 5 uker, og læringsplattformen vi bruker Canvas. Dagens utfordringer. Lærerens hverdag forandres. Den stadig endring, og vi blir pålagt flere oppgaver, og det går utover undervisningen. I bunn og grunn så jeg utdannet skredder, og i det faget så trenger man god opplæring, og man har ingen tid å miste. Jeg skal lære studentene å sy, og jeg skal lære dem å trykke på tekstiler. Så det å miste tid, det vanskelig, for de får ikke den opplæringen de skal ha. Oi! Snakker jeg for lavt? Ja. Ble det bedre nå? Fint. Så hvordan, altså det å få utfordringer, det gjør at vi blir kreative. I hvert fall jeg, for jeg måtte tenke nytt. Så hvordan løse dette? Vi har da gått bort fra den tradisjonelle undervisningen i klasserommet og erstattet det med digitale læringsressurser. Utprøvingen blitt gjennomført ved å tenke nytt med å bruke ulike undervisningsformer. All undervisning og opplæring digitalt, bortsett fra en workshop midt i fagperioden. Så min rolle som lærer blir da å veilede studentene. Jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle gjøre dette, men starten var at jeg kom på et kurs på Digin på OsloMet, det vil si digital innovasjon. Det et senter som har kurser, opplæring, altså man kan få all den hjelpen man vil, hvis man bare benytter seg av det. Der var jeg på et kurs, og der var det en fra fysioterapiutdanningen som fortalte hvordan han brukte digitale undervisningsmetoder. Han hadde med et hefte som viste hvordan han gjennomførte en periode, for eksempel et semester, og dette ble egentlig starten for den tanken jeg skulle ha for min undervisning. Jeg meldte meg videre på et kurs i videofilming, det å bruke videofilming i undervisning, og senere så har jeg vært på opplæring i filmstudio, selfie-rom, vi har masse av dette på OsloMet, hvor jeg har brukt både meg selv og med dokumentkamera. Jeg har vært med på webinar, et digitalt seminar gjennom NTNU, og jeg har fått prøvet ut og hatt opplæring i Collaborate. Siden jeg skal ha studenter som skal ut i skolen, og de aller fleste begynner å jobbe på grunnskolen som faglærer i kunst og håndverk, så det viktig å se om dette også kan fungere på elevene de skal ut til. Så det aller første jeg gjorde, det var å få en barneskole og prøve det ut på. Det fungerte veldig bra,
Jeg skal fortelle litt om det helt på slutten. Så i august var jeg klar for et pilotprosjekt. Da fikk jeg en klasse som jeg fikk prøve meg på. De fikk også vite at de var prøvekaniner. Det var mye som måtte rettes på. Jeg turte ikke å sette helt i gang. Ikke før jeg da startet på ordentlig i oktober 2018. Når studentene skulle ha sin fagperiode, så får de planen en uke i forveien. Dette gjelder alle fagperiodene studentene er ute i. Her fikk de da denne planen som jeg viser her. For å synliggjøre så har jeg printet ut. Dette er jo selvfølgelig kun digitalt, men bare for å vise. Det er en digital undervisningsplan som da legges ut på Canvas, og så hører det med et oppgavehefte. For det holder ikke bare med undervisningsplanen. Det må være litt mer detaljert i oppgaveheftet. De ser ganske like ut, men de hører også sammen. Så studentene får dette en uke i forveien, så de kan forberede seg litt. Og den dagen vi starter opp med undervisningen, så går jeg gjennom hele planen. Da har jeg printet den ut. Vi går gjennom uke for uke, og henger den opp på veggen i klasserommet, sånn at de hele tiden kan gå inn og se på den hvis noe er uklart. De bruker selvfølgelig ikke den, men vi har en mulighet til å vise og komme med eksempler hvis de er i tvil om noe. For de har aldri prøvet dette før. Her viser jeg et eksempel på hvordan, for eksempel, vi starter opp. Sånn ser det ut, sånn noenlunde. Det vil si dette er min mal. Når dette legges ut på Canvas, så er den litt mer visuell. Det er ikke lenker, sånn som dere ser på bildet her, men bilder. Siden jeg jobber i estetiske fag, så er dette visuelle viktig. Denne fungerer veldig godt som en mal for meg, for her har jeg alle lenkene som jeg da kan bruke. Jeg får stadig nye lenker som blir finere. Jeg laver stadig nye filmer som jeg legger inn her. Men dette er bare for å vise dere litt. Og her vises også variasjonen av ulike ressurser som er brukt. Det er QR-koder, det er YouTube-filmer, det er filmer med, som jeg har lavet, fra dokumentkamera, det er blogginnlegg, vi har også en egen blogg, hvor vi legger inn arbeidsbeskrivelser. Det er masse forskjellig, og det er jo også fordi at vi skal nå de ulike på ulikt vis. For å gi et eksempel på hvordan dette fungerer, for første skoledag, vi starter med denne undervisningen, så går vi gjennom planen, og så viser jeg dem hvordan vi gjør første oppgave. Og jeg skal vise dere et eksempel på det nå. For eksempel oppgave 1, som er da sjablongtrykk. Det vil si at de starter først med en øvelse. Her ligger da en PowerPoint på oppgavene. Nesten alle oppgavene har lik layout, sånn at de skal kjenne dem igjen. Sjablongen, så ser studenten da øvelsen, som går på teknikk, utskjæring av sjablong i to lag, trykk gjennom åpen ramme. Nå vet studentene hva åpen ramme er. Jeg regner med at jeg ikke trenger å forklare det til dere. Bruk bildet du har fått utdelt. Jeg har da printet ut, jeg har gjort klart den første oppgaven til dem. Og det er den eneste oppgaven jeg også gjør klar. De skal da legge en plan for hvordan du vil skjære ut. Pass på ledetråder slik at sjablongen blir slik du ønsker. Skjær ut to lag til slik at du får et tofargetrykk. Og så begynner de på oppgave 1. Da er ikke jeg med lenger. Den skal de klare selv. Og hos oss så jobber studentene i fagperioden i 5 uker, og det er 5 hele uker. Jeg er sammen med studentene 2 dager i uka.
Resten jobber de selvstendig. Og jeg har passet på at de har masse å gjøre imellom. For har de for lite å gjøre, så gjør de det ikke heller. De gjør ikke noe ekstra. Så hvis dere ser her også, nei, skal vi se. Du skal lave motiv i minst 4 lag, du skal eksperimentere, og så står det i parentes til sammen 10 trykk. Den første gruppen hadde, så skrev jeg, dere kan lave opp til 10 trykk. Men det gjorde de jo ikke. For de gjør det som står. Og det at jeg er til stede i klasserommet, selv om ikke jeg underviser, jeg er der for å veilede, det er helt nødvendig. Ellers så kommer de ikke. Og dette er voksne studenter. Jeg skal også vise dere et eksempel på, jeg har lavet mange videoer til dem, og en av videoene er det å lave sømløst mønster. Vet dere hva sømløst mønster er? Nei. Hvis jeg vil lave 1 meter med stoff, og så vil jeg ha det trykket der, da kan jeg godt ta og lage den på en silketrykkramme og trykke bortover på stoffet. Men da er det ikke sømløst, for da får du ikke lik avstand over og ved siden av. Så da skal man lave den sånn at det blir sømløst, og da skal dere få se på denne videoen hvordan det gjøres. Sømløst mønster. Hvis man skal trykke mønster i metervare, så finnes det en enkel teknikk som man kan gjøre manuelt. Man bruker det bildet man skal ha, tar og bretter bildet i to. Klipper opp. Slik. Så flytter vi over, og så tar vi de to inntil hverandre og teiper fast. Nå bruker jeg bare en liten teipbit, for jeg teiper bedre på baksiden. Så fjerner jeg den lille her etter hvert. Snur den rundt, setter teip på hele baksiden. Da ser bildet slik ut. Så videre bretter vi arket den andre veien. Gjør det samme her og klipper over. Da har vi klippet slik, og så flytter vi den. Tar på et par små teipbiter her også. Snur rundt og fester med en stor teipbit. Da er motivet klart for å laves på en silketrykkramme, og dette er et sømløst mønster. Jeg har videre tatt og kopiert den i A5-format, slik at jeg kan se hvordan trykket vil se ut når jeg tar og trykker rammene ved siden av hverandre. Og det viser jeg ved å ha kopiert disse små. Da vil mønsterne stemme sammen. Jeg vil også da se om det blir noen mellomrom som jeg kanskje bør dekke. Det kan jeg da gjøre på dette tidspunktet her. Slik vil mønstret bli seende ut på når jeg trykker det på stoff. Ja, det var sømløst mønster.
også en måte man bruker hvis man skal lage tapeter. Og det var veldig gøy når vi hadde den fagperioden, for da var det tid på hjem, og da var det en som skulle lage et håndlaget tapet, og da gjorde han det på akkurat samme måten. Og det er klart, dette kan gjøres også digitalt gjennom Photoshop, og vi har egne programmer for det også. Men det er fint at de får lære hvordan man gjør det manuelt, for de skal ut i barneskolen, og det er ikke mange som har Photoshop ute i barneskolen, så de lærer også det manuelle. I løpet av denne perioden så skal de gjøre mange forskjellige teknikker. De skal lære masse innen stofftrykk, og da bruker vi en digital oppslagstavle hvor vi har, altså den heter Padlet. Kjenner dere til Padlet? Ja, det er mange som nikker. Ja, jeg synes det er et så fint, altså den er så fin å bruke til dette. Vi har også brukt det mye i undervisning, men for å dokumentere arbeidet de gjør, så har vi da laget, som dere ser, kategorier i forhold til sjablongtrykk, silketrykk, blokktrykk. Og de skal da legge inn det ferdige arbeidet sitt med en kort faglig tekst, og så kommenterer jeg. Og jeg kommenterer med det som dere ser her i grønt. Så alle studentene ser hva de gjør, og de ser hva slags kommentar de får fra meg. Og det liker de faktisk veldig godt. De synes det er gøy å se hva andre gjør også. Så den er virkelig fin. Når de er ferdige med fagperioden, så skal de også lære å lage sin egen digitale læringsressurs som de kan bruke ute i skolen. Og da knytter vi det selvfølgelig til dette faget vi er inne i denne fagperioden. Men de ser jo at dette kan jo brukes til alle andre fag også. Så de får opplæring på selfie-rommet. Dette er et av de selfie-rommene vi har hos oss. På Institutt for estetiske fag så er ikke det selfie-rommet så veldig stort, men veldig fint. Det finnes mange andre steder du kan booke deg inn også på Oslo Met. Da må du i noen andre bygninger. Det er ikke alt som egner seg i dette selfie-rommet. For det var en student som sier, ja, men må jeg ta med symaskinen inn da? Det er klart, du tar ikke med symaskinen inn. Da må du kanskje filme med mobilen eller iPaden. Så det blir en veldig stor variasjon i hvordan de filmer, for de ser hva som egner seg. Når dere så den videoen som jeg viste nå, den lagde jeg veldig tidlig, og jeg viser den litt som et eksempel. Det er et godt eksempel på at teipen bør ikke stå ved siden av høyttaleren. For hvis dere hørte hvordan lyden blir, man legger i hvert fall veldig godt merke det selv. Og jeg har stått inn på selfie-rommet og stiftet silketrykkrammer, stått med stiftepistol ved siden av høyttaleren. Det er ingen som hører hva jeg sier. Men det er morsomt å vise, for vi lærer av det. Jeg gjør jo aldri det igjen. Så jeg har også hatt en veldig stor læringskurve. Når de da er ferdige med fagperioden, så får de en digital tilbakemelding. Og jeg bruker nesten bare Canvas. For etter hvert som jeg holder på, så ser jeg jo at det er veldig lettvint når jeg først har alle studentene inne der. Jeg har prøvd andre ting før, men da må jeg lagre det på studentens navn, og så må jeg sende det på mail til dem. Hvis jeg jobber inne i Canvas, så er det jo inne i rommet deres, hvor de har levert oppgaven. Der lager jeg gjerne et videoopptak, hvor jeg blir filmet, mens jeg snakker om tilbakemeldingen, som dere ser her, og jeg guler ut mens jeg snakker. Jeg kan også droppe å ha videokamera, bare at du hører stemmen. Det fungerer også veldig fint. Og det er så mye fine verktøy der inne. Jeg kan også bruke pennen og ringe rundt det jeg snakker om. Jeg kan streke under. Jeg kan også skrive, sånn som vi fikk sett litt tidligere i dag også. Så Canvas har veldig mange muligheter. Jeg er veldig begeistret for Canvas. Så, erfaringer så langt. Jeg har prøvet det da ut med tre klasser. Det blir bedre og bedre for hver gang. Og sånn vil det sikkert være også. Nå har jeg fått beskjed at
De nye mappene for nye kull til høsten skal registreres innen 20. mai. Og vet du hva, jeg gleder meg sånn, jeg. Jeg kan bare legge inn planen med en gang, jeg. Jeg har det klart, jeg. Sånn har jeg aldri hatt det før. Da jeg sitter i august, ja, litt i sommerferien nå, og i hvert fall i august og september, og jobbet for å få inn planene. Men erfaringer. Jeg vil jo si, jeg tenkte jo på Flipped Classroom. Det at man legger ut lenker, filmer i forkant, så kan studentene forberede seg. Det er jo genialt. Men de ser jo ikke på filmen i forkant. Det er ikke sånn det fungerer. Og jeg fikk høre en rapport nå som var lagt ut i forhold til forskning på det. For det er ikke sånn unge mennesker i dag egentlig bruker det sosiale nettverket sitt eller disse plattformene. De er der og da. Så det var en fin ting for meg å se, for jeg trodde de skulle komme forberedt. Det er noen som er forberedt, men det er veldig få. Noen blir også mer selvstendig av å ha en undervisning som dette. Og det er fordi når de får en oppgave, så får de ikke muligheten til å spørre og rekke opp hånda med en gang, for de skjønner ikke hva som står. De må faktisk tenke litt selv. Og det er veldig fint for mange. Så det oppstår jo en del frustrasjon da. Men det er jo veldig fint. Det gjør ikke noe om man blir litt frustrert. De som er svake får mer hjelp, fordi de som er sterke, de er mer selvgående. Og man får ikke det trøkket med en gang man gir ut en oppgave, at alle skal ha hjelp. Det går helt gradvis. Det som studentene også sier, de liker veldig godt at denne undervisningen er up to date. For vi møter dem der hvor de er, og de liker det veldig godt. Og det jeg ser er at vi er jo helt avhengig av å ha mobilen i klasserommet. For de sitter og ser på filmene om igjen og om igjen og om igjen. Og når jeg var bekymret for mitt eget fag, det med læring, man skal lære teknikker og mestre læringsmodellen, og dette her fungerer kjempefint. Og jeg har jo fått prøvd ut på mange flere klasser, for jeg ser jo at dette kan jeg bruke på alle. Og når jeg går i klasserommet og skal veilede, jeg føler nesten at jeg jukser litt. Jeg har nesten ikke noe jobb. Igjen. Det er veldig rart. Men det er veldig fint. Jeg har lyst til å bare fortelle, jeg har jo prøvd ut dette på en barneskole. Det må være digital lærer, hvor jeg ikke er til stede hele tiden. Og dette handlet også om trykk, fordi dette skulle jo knyttes til dette opplegget, og se at de studentene som vi har, de kan gjennomføre dette ute i skolen selv. Da kom jeg på en barneskole, hvor de hadde 3 PC-er til hele klassen i klasserommet. Så jeg fikk lov fra Oslo Met å ha med en iPad til hver. Jeg regner med at noen av dere jobber i barneskolen, og kan dere tenke den gleden når de fikk hver sin iPad? Altså, det var en jente, hun holdt på å besvime, altså. Altså, hun fikk åndenød, og det er helt sant. Det var så fantastisk, og jeg ser også at jeg er i den heldige situasjonen at når jeg kommer ut på en skole, så er jeg jo en gjest. Så jeg skjønner, det er ikke helt hverdagen, men jeg har prøvd ut. Og det vi skulle gjøre på den skolen, det var å jobbe med street art. Og de skulle få lov å dekorere 9 steder på skolen ute. Og street art er også veldig gøy for barn på barneskolen. Spesielt å ha på maske når de skulle spraye. Det var liksom det største.
Og så snakket jeg selvfølgelig med ledelsen, og jeg har noen kontakter der. Jeg har jobbet mange år på barneskole også, så jeg har et nettverk. Rektor syntes dette var en veldig god idé, men hun ville ikke at det skulle være barnetegninger. Den utfordringen synes jeg bare var helt herlig. For det skulle vi jo selvfølgelig få til. Så elevene fikk vite at de skulle lære å bli kreative. Og det var bare sånn, yeah! Det ville dem. Men dere vet, det er ganske vondt på veien mot å bli kreativ. For du må få kaste noen ideer. Og da kan jeg vise dere her. Nei. Ja. Jeg kan komme tilbake til det bildet etterpå. Dette her er da disse elevene. De fikk et tema som het «Sterkere enn du tror». Dette var noe som skolen hadde som sitt slagord, «Sterkere enn du tror». Så de skulle da tegne noe de forbandt med det å være sterkere enn du tror. Men de skulle jo lære å bli kreative. Så når de hadde tegnet tegningen, så skulle de tilføre tegningen et element. Eller to. Og det var en maur. Her har de satt på mauren på bakpå her. Og dette her var to jenter som jobbet sammen. Og de to jentene, de var så fornøyde med denne tegningen. Og så skal de da få kaste den tegningen. Hun ene hylgrein. Og jeg gjør akkurat samme øvelse på studentene jeg har på Oslo Met. De griner ikke, men de blir forbanna. Men det de ender opp med blir faktisk veldig fint. Så det disse elevene her skulle gjøre, de hadde tegnet tegningen, og så hadde vi skannet den inn. Og det er det dere ser nå på denne iPaden. Nå skulle de gå inn på nettet, og så skulle de finne elementer, altså digitale bilder, av det de nå hadde på tegningen sin. Det vil si de skulle finne et bilde av en maur, de skulle finne et bilde av en rakett som dere ser bak på ryggen, og disse horna, eller følehornene, altså de skulle finne digitale bilder. Og det skulle de sende til meg, så jeg skulle skrive ut. For det er også et problem på en barneskole å skrive ut. Så vi gjorde det enkelt. Jeg skrev det ut. Og da fikk jeg bildene i forskjellige størrelser. Det visste jo ikke elevene da. Eller det tenkte de jo ikke på. De tenkte jo på den bitte lille mauren som skulle sitte oppe her. Og, ja. Så de fikk da tilbake bildene av meg. Og du, de var så skuffa. Og de lærerne, som to lærere som jobber sammen med dem, de sier til meg, «Gitte, dette går ikke!» «Jo, det går!» Men det er bare det å kjenne litt på det. Og elevene var helt fortvilet. Fikk da disse bildene som ikke stemte overens med tegningen i det hele tatt, og satte sammen på nytt. Og nå skal dere se hvordan det ble. Og jeg kan fortelle de elevene, tror dere de ble fornøyde? Så denne tegningen her ble til den. Er det ikke bra? Og så ser dere disse to jentene stå ved siden av streetarten sin etter de har malt den på veggen utenfor skolen. Så de følte at de ble designere. Og vi hadde en undersøkelse etterpå, liksom hvordan de hadde opplevd det. De sa at det var veldig hardt å bli kreativ, altså. Men det var veldig gøy. Jeg går bare tilbake til den. Bare for en forklaring. Når jeg viser disse to heftene, dette er James Bond. Når jeg har trykk med studentene, så har jeg alltid trykk med James Bond. I alle de ulike teknikkene. Så studentene vet hvorfor James Bond er på forsiden. Det visste ikke dere. Dette er forklaringen. Takk for meg. Vet ikke om det er noen som har lyst til å spørre om noe. Dere kan gjerne komme til meg. Kanskje dere har lyst til å se på heftet. Ja.
Da vil jeg si tusen takk for en veldig spennende sesjon. En liten oppmerksomhet fra NKUL.